Ellis Vresvik Vålsetteps. Kan någon se hur som fågeln nu flyger Indre som isen är det våras härlig dag I mars som kärlek när den såras som tutan retur Felicia försvann Jeg har fina på. Ja, det noe gammel. Her veldig fint. Der vi ytterøya. Ja, det ytterøya. Der vi ytterøya. Det veldig fint å bo der. Det øya du snakker om der. Det aldri vært før. Det mitt enda. Ja, det det. Forsvunnen hennes kropp. Av nekken ble hun tagen. Og ned I en kirkeflag. Det som en krigssyke, ja. Oi! Felicia! Ja, videre akkurat. Ja, for det her jo Trøndelags Toskana, eller hva de kaller for noe. Det kaller Indre, ja, det. For at det sånn kupert og, ja, vakkert og alt sånn. Så det passer jo med noe videre akkurat. Trøndelags Toskana. Utsedalen, hva det? Trøndelags... Trøndelags... Ditt kjøtt var også hund. Trøndelags... Utsedalen Trøndelags... Grand Canyon? Nei. Nei. Nei, slitt. Nei. Det Trøndelags svar på... Uddevalla. Felicia forsvann. Uddevalla. Kan noen se hund? Jeg kaster meg ut. Som fågeln nu skimper. Utsedalen kanskje så unik. Som isen det våras. Som kjærlighet når den såras. Som tur utan retur. Felicia forsvann. Kan noen se hund? På Høslandet.